Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og dette første hovedvideoen dere ser årets Vlogmas bakgrunn i. Yay! Der er den! Ja. Det er jul, folkens. Det er ikke jul enda, men det begynner å nærme seg. La oss være ærlig, november er alltid jul for oss. Ja. Vi begynner litt tidlig, vi vet du. Vi hadde lyst til å gjøre det samme i år som vi fikk endelig gjort i fjor. Noen år nå så har jeg og Guro hatt veldig lyst til å lage pakkekalendere som vi kunne gitt bort, som da en av seerne våre kan ha i desember. Jeg og Guro lager jo pakkekalendere til hverandre. I år som i fjor så har vi kjøpt annenhver dag til hverandre, for vi skal ikke åpne hver dag begge to, men det blir annenhver dag. Vi lager kalender til mamma, som hun skal pakke opp i vloggene hver dag. Men vi skal åpne opp annenhver dag. Hvis dere har følt oss noen år nå, så vet dere jo at jeg har jo litt sånn kalenderdilla. Mm-hmm. Jeg tror det ene året så hadde vi 5 kalendere hver, sånn at vi tok litt av. Ja. Men det er bare fordi vi er så gira når det gjelder desember og jul og alt sånt, at vi bare synes det er så massivt gøy. Vi har lært oss å begrense oss litt, grann, ja. Men det er fortsatt mer enn igjen. Wink, wink, nudge, nudge. I fjor så var første året vi hadde en kalender-giveaway. Da hadde vi stelt i stand 2 pakkekalendere, som 2 forskjellige selvfølgelig vant. Og det samme har vi gjort i år. Så det er det vi er her i dag for å presentere og for å ha denne giveawayen. Vi kommer ikke til å vise alle pakkene, fordi vi har ikke noe lyst til... Altså, vi skal, for det første skal vi i hvert fall ikke vise hva som er inni. Det er også noen pakker som er litt sånn åpenlyst hva det er for noe. Mm-hmm. Så vi har ikke lyst til å gi noe slags hint. Vi fant fram 3 eksempler her, som vi kunne vise frem, som vi følte at vi kunne komme litt unna med, at ikke det nødvendigvis så med en gang hva det var. Det blir 24 pakker i hver kalender. Vi har laget 2 i år også, så det er 2 forskjellige vinnere. Vi kommer til å sjekke fjorårets video, sånn at ikke de samme vinner i år, hvis man skulle melde seg på i år, men vant i fjor. Og det er ikke for å være slemme, men det er bare for at vi har lyst til at flere skal få muligheten, da. Ja. Innholdet i kalenderne, det kan være for de fleste. Hvis du har lyst til å vinne til kjæresten din, så kan du gjøre det. Man bør vel like sminke litt grann hvis man skal vinne denne kalenderen. Ja. Eller hvis man har lyst på bare noe man kan gi videre, så er det også fullstendig lov. Vi har kjøpt og betalt for produktene i kalenderen selv. Noen av de har dere nok sett litt sånn i noen videoer hvor vi har snakket om at vi sparer ting til noe spesielt. Velkommen til spesielt. Det er jo en god blanding her, men samtidig så kommer vi ikke til å treffe at alt er like interessant for alle. Nei. Men da kan man bare gi det videre, som det heter. Da har man noen smågaver som man kan legge i strømpa, eller gi til veninner, eller venner generelt. Vi trekker vinneren i vloggen onsdag 10. november. Vi kommer til å da svare på kommentarene til vinnerne i kommentarene under her, og så må de sende oss en mail med navn og adresse, sånn at vi kan sende av gårde kalenderne, så de er fremme til 1. desember, for det er jo da man skal begynne å pakke opp. For å være med på den giveawayen her, så trenger vi jo en kommentar for dere. Og i år så vil vi gjerne at dere skal fortelle oss hvilken juleforberedelse dere gleder dere mest til. Kanskje dere har lyst til å fortelle oss om noen tradisjoner dere har rundt en viss juleforberedelse som dere gleder dere mye til. Men det viktigste er at dere får fram hvilken juleforberedelse dere gleder dere mest til. Velg 1 eller 2 eller 3, men ha noe spesifikt, ikke bare si alle. Innen dere ser denne videoen her, så har vi helt sikkert begynt juleforberedelsene. Noe for oss som er blitt en del av juleforberedelsene, er jo forberedelsene til Vlogmas, og det må vi jo begynne med før desember. Så innen dere ser denne videoen her, så har vi antageligvis gått på vei, og vi har nok hatt den bakgrunnen her oppe flere ganger. Det er bare at det her er første videoen dere ser den i. Men altså, jeg og Pia, altså Vlogmas har jo blitt en slags juleforberedelse for oss, fordi vi vet at vi skal putte ut en video hver dag frem til jul, altså en hovedvideo og en vlog, for vi tar jo det som heter Vlogmas også. Så 2 videoer hver dag fra 1. til 24. desember. Vlogmas blir bare en sånn naturlig del, fordi vi vlogger hver dag uansett. Ja. Så vi har det med å fokusere på det at vi prater veldig mye om Vlogmas, fordi Vlogmas kommer jo uansett. Mm. Vi elsker å ha Vlogmas, og det er nok noe vi kommer til å fortsette med så lenge vi holder på med YouTube. I år så er det jo også veldig spesielt, for det er første jula mi som mamma. Det kommer jo ikke til å være en stor del av Vlogmas. Nei, nei. Men det får meg jo til å lure på hvordan juleforberedelsene blir i år, hvilke nye tradisjoner vi eventuelt lager oss, hvilke tradisjoner vi tar med oss. Altså, nå er jo Mikkel ganske liten enda, så det blir nok mer de kommende årene, som jeg kommer til å merke mer av det når han kan ta del i mer. Ja. Men allikevel så kommer jo jula i år til å være veldig spesiell. Det kommer til å bli så koselig! Jeg gleder meg til julaften, ja.
Vi håper dere har lyst til å være med på denne giveawayen for å prøve å få en pakkekalender. Som sagt, skriv en kommentar på denne videoen her, hvor dere forteller oss hvilken juleforberedelse dere gleder dere mest til. Tusen takk for at dere så på, og tusen takk for, til alle dere som følger oss. Vi setter så utrolig pris på dere, og det er jo nettopp derfor vi har lyst til å gjøre sånn som det her. Vi skulle helst ha laget en julekalender til alle sammen, men vi er ikke julenissen. Så tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!